så koble oss den veien, og så dit. Jeg kan sette bryteren her. Så må jeg da få fatt i en eller for å løfte meg opp her. Det skal jeg gjøre ganske straks. Ja, vi bruker de her en eller annen for å løfte oss opp litt. Vi kobler sammen her med noen toer. Sånn som det her. Hvis den nu skrur på lyset, så får jeg like mye som bare med en batterikrets. Så hvis du parallell kobler batteriet, sånn som her, så vil batteriet, eller jeg kan kalle det her for batteriet, det vil vare lenger. Og lyset vil være like sterkt som på bare en sånn batterikrets. Det er da parallell kobling av batteriet. Og det har ikke noe å si hvor mange kobler etter hverandre, det er bare at de vil vare lenger. Fordi de leverer samme spenning som en batterikrets. Så det var da parallell kobling av batteriet. Og regelen når det gjelder batterier, det er at som regel så kobler vi batterier i serie. For å få større kraft, for å få større spenning. Men i noen tilfeller så blir de koblet i parallell, sånn som.